Tusen takk for invitasjonen, og jeg synes det er veldig spennende å være her, og et flott initiativ med vann som tema. Jeg er blitt invitert til å snakke om hydrosfæren og klimatiske forhold. Det er et bredt tema, og mange profiler man kunne valgt, men først litt definisjoner. Så hydrosfæren, det er alt vannet på jorda, både ferskvann og saltvann, hvorav saltvann utgjør klart den største andelen. Ferskvann bare 2,5%, som igjen fordeler seg hovedsakelig på det som er bundet i is. Grunnvann rundt 30%, og det som renner i elve og er i innsjø, mindre enn 1%. Og der er jo ofte vårt fokus når det gjelder hydrologi, det vannet vi ser. Men grunnvann er da en betydelig ressurs når det kommer til vannressurser. Dette temaet med at vann, hydrologi, har en stor samfunnsrelevans, det har vært oppe tidligere i dag, så jeg skal ikke gå så mye inn på det. Vann er under press, og jeg har også lært meg å si at vann er en universell ressurs. Under press fordi vi blir flere og flere mennesker på jorda, og fordi også vår levestandard øker, hver av oss forbruker mer vann, vi trenger mat, irrigasjon, og det menneskelige inngrep i den hydrologiske kretsløpet som påvirker vannbalansen og vannressursene. Og det er viktig å forstå når det gjelder menneskelig inngrep, på hvilken måte påvirker det vår tilgang til vann, som er livsviktig, og på hvilken måte påvirker det den hydrologiske sirkel. Så der kommer vi som hydrologer inn. Hvordan er da vannressursene fordelt globalt? Veldig ulikt. Så her er det simuleringer av avrenning på gridcellenivå, som viser mer eller mindre det man ser når man ser på fordeling av nedbør. Jeg kaller det avrenning når jeg snakker om vann på gridcellenivå, og vannføring når jeg snakker om hvor mye vann som renner i en elv. Vann har stor romlig variasjon, men også stor variasjon i tid, og da er det jo, kan ofte være raske skiftninger mellom flom og tørke i noen områder, avhengig av hvor i verden vi er og hva slags klima det er der. Og så er det også dette med vannkvalitet, når det er jo veldig viktig når det gjelder tilgang til gode vannressurser. Det bildet som jeg har tatt med her er tatt i Malawi, hvor du ser en vannpumpe. Det som er problemet der er at det er litt salt grunnvann, og den kilden er da forurenset av salt og veldig lite anvendelig til drikkevann. Så hydrologi kommer da inn som et veldig viktig fagområde når det gjelder forvaltning av vannressursene, og også hvordan forstå og prognosere og varsling når det kommer til endringer i tid. Så hydrologi er da lik studie av hydrosfæren, sånn vi ser det. Og dette er det vannets kretsløp som da er veldig sentralt, og jeg har lært når jeg skal forklare hva det vil si å være hydrolog, så sier jeg at som hydrolog så følger jeg vannet fra det treffer bakken, som nedbør, snø eller regn, til det igjen renner ut i havet. Da tar oseanografene over. Så det er vi følger vannet på landjorda, altså ferskvannets transport. Og vannet strømmer gjennom alle disse landskapselementene, så er det jo involvert i veldig mange prosesser, og derfor har hydrologi som fag det er per definisjon en tverrfaglig, fordi det har så mange grenseflater til andre fagområder. Det være meteorologi, hva slags nedbør, hva slags klima har vi, det være seg geologi, hva slags grunnforhold har vi, biologi, økologi, planter, vegetasjon. Så det kan være en styrke når det gjelder fagets relevans, men også en ulempe når det gjelder hvordan faget har utviklet seg historisk ved at det er blitt fragmentert. Jeg kommer tilbake til det. Så, det jeg skal snakke om nå, det har bestemt meg for tre temaer for i dag. Det første er hydrologiens historie, hvordan den har utviklet seg som fagdisciplin. Det andre er det hydrologiske kretsløpet, hvor jeg fokusere litt på det å forstå prosessene som er involvert i vannets kretsløp, også dette med ulik skala, hvordan vi har gått fra mer studert og forholdt oss til vann på lokal skala til dagens utfordringer, hvor som krever globale tilnærminger. Og så dette med klimatiske forhold.
Jeg kommer inn på både hvordan hydrologi spiller en rolle i koblingen mellom landjorda og atmosfæren, og hvordan hydrologi, man ofte ser på klimaendringer som en sånn enveis gang fra endring i klima til endring i hydrologi, og da ses hydrologien på som en konsekvens, en impact. Så når man i klimaforskningen snakker om impact models, så snakker man ofte om den hydrologiske modellen. Så først til hydrologiens historie. Det er en egen fagdisciplin som de andre geofagene, men går man litt til historien så ser man at den ofte, eller den er blitt kalt The Forgotten Earth Sciences. Og det er samtidig som det er et fag med veldig stor relevans for oss, både natur og mennesker. Så det er da et tilsynelatende paradoks. Jeg har valgt med et bilde av en elv som da heter Lena River, en av de store elvene i Russland, i Sibir, som da illustrerer vannets plass i naturen. Og hvorfor er dette et paradoks? Hvorfor er hydrologi kalt The Forgotten Earth Sciences? Jeg tror det har tre hovedgrunner. Det ene er at det er et ungt fag. Det andre er at det har vært drevet av kunnskapen har vært drevet av ingeniør, av teknologi, av anvendelser, og det at det faktisk er så fragmentert at det har så stor kontaktflate mot andre fagområder. Så da må vi innom hydrologiens historie, ikke 10.000 år tilbake, men noen 100 år tilbake. Og det store spørsmålet innen hydrologien, innen naturfilosofien, var hvor kommer vannet fra? Det betegnes da kildens opprinnelse. Man observerte naturen, man observerte at vann rant og rant ut av kildeutspring i fjellsider, dalsider, elvene sluttet aldri å renne, og havet ble aldri fullt. Og dette var et veldig vanskelig å forstå. Og det har vært, man finner mye skrift om det, man kan gå til Bibelen, man kan gå til filosofene, tilbake til de greske filosofer, men det de på en måte intuitivt skjønner, var at vannet måtte sirkulere på et vis. Så det står da i Bibelen, alle bekker løper i havet, dog blir havet aldri fullt. Til det sted hvilke floderne løper, derav går de igjen tilbake. Men de visste ikke riktig hvordan de kom tilbake. Så de fleste forfattere, både i antikken og helt fram til slutten av 1600-tallet, begynnelsen av 1700-tallet, trodde vannet tok den underjordiske veien. Da har vi... Oi, hvilken feil vei her. Så vi ser en kildeutspring opp til venstre der, som er liksom vannet bare strømmer ut av fjellet. Og dermed så finnes det sånne kart. Man så på toppen av fjellene, så var det store hulrom, og der på en eller annen måte kom vannet tilbake dit, og så strømmet det i et kretsløp. Og det er jo fantastisk, det er jo kretsløp er jo riktig, det var bare ikke riktig vei. Og hvis man går til disse bildene, illustrasjonene tatt fra et hefte som Lars Gottschalk, tidligere professor på Institutt for Geofag, skrev om hydrologiens historie, Google da det, så får da den det som lett finnes som en PDF, og det er veldig interessant å lese. Og denne holdningen til at vannet tok den underjordiske veien, den levde langt til midten av 1700-tallet, og i Norden enda helt fram mot slutten av 1700-tallet. Og grunnen til at den bestod så lenge her i Norden er delvis at vi etter siste istid hadde et havnivå som var høyere enn i dag. Her på Østland rundt 220 meter over havet, så har vi landheving som fortsatt finner sted. Isen trykte oss ned, vannet stiger opp, havet går tilsynelatende ned. Og så fant man spor i naturen etter et høyere havnivå. Og da tenkte man, dette er tegn på syndefloden. Da var havet så mye høyere. Dette må ha blitt sugt ned og opp i fjellene. Så vanskelig i Norden var å gå fra den tankegangen om disse underjordiske vannårene. Og vi hører jo fortsatt det på folkemunn, vi kaller det underjordiske vannåra. Det henger nok tilbake fra den tiden der. Så starten på det vi kaller kvantitativ hydrologi, hydrologi som vitenskap, startet da på 1700-tallet når man gikk ut og begynte å måle. Og det man ville prøve å forstå var det kretsløpet.
De første forsøkene der rundt scenen, da fant man ut at det regner nok til å gi den vannføringen som i scenen. Så fra nedbør til avrenning, vannføring. Og så var det forsøk rundt Middelhavet, hvor man fant ut det fordampet nok til å gi nedbøren som trengs. Så da var denne syklusen med atmosfæren og ikke undergrunnen på plass. Går vi til 1700-1800-tallet, også som foredraget fra Terje Tvedt viste, så var det jo teknologien som drev den hydrologi som vitenskap. Altså vi fulgte den kunnskapen, fulgte heller enn ledet anvendelsen. Det var en av de årsakerne til at faget har hengt litt etter. NVE, Norges vassdrags- og energidirektorat, ble etablert i 1921. Før det hette kanalvesenet, som en illustrasjon på dette handlet om å liksom kontrollere vannet, som også uttrykk brukt i dag. Så kom noe som heter den UNESCOs internasjonale hydrologiske dekade fra 60- til 70-tallet, som var en boost for hydrologien internasjonalt, men spesielt i Norge. Da fikk vi de første nedbørsfeltene, ble målt systematisk og undersøkt. Det var en... Da kom også de første stillingene i hydrologi. Første professoratet på Institutt for geofysikk, som det heter, kom på 1980-tallet med Lars Gottschalk. Og så samtidig kom det stillinger rundt på andre universitet og institusjoner i Norge. Men fordi faget har så stor grenseflate, så fikk vi noen som drev med jordbrukshydrologi på Ås. Vi fikk vannkraft i Trondheim. Det har vært en del hydrogeologi i Bergen, og kompetansen ble spredt. Både på institusjoner og på fagområdet internt. Til og med på Universitetet i Oslo så hadde vi geofysikk og geografi, som begge hadde hydrologi i seg. Og dette har vært en liten hemsko, mener jeg, for utviklingen av hydrologi som fag. Dette var også et problem som ble adressert av mange ledende, verdensledende hydrologer, som i 1992 over frustrasjon på at hydrologien ikke sto sterk nok og ikke ble anerkjent helt som en egen disiplin blant geofagene, så ble den boken skrevet Opportunities in Hydrological Sciences. Det var en vakker definisjon av hydrologi. Kanskje ikke skal lese alt sammen nå, men der tar de for seg dette paradokset. De ser også på viktige forskningstema innen hydrologi. Leser man det da, så ser vi at de var forut for sin tid, og så hvilken vei utviklingen ville gå. Og så tar de opp en tredje ting som er veldig viktig, det er mangelen på undervisningsløp innen hydrologien. Man må jo også la undervisning av kandidater, det må også ikke heller være fragmentert. Så en veldig viktig bok. Så da når det gjelder bare en sånn oversiktig slide over utviklingen, sånn avslutningsvis på det tema, er at liksom den fysiske kunnskapen, alle lovene som styrer vannets bevegelse, kom jo relativt tidlig, 1800-1900-tallet. Så kom hydrologiske modellene, som i begynnelsen stort sett var rettet inn mot anvendelse. Etter hvert så ble det mer distribuert hydrologisk modellering og et større fokus også på å bruke modellverktøy som utvikling av kunnskap. Og man ser man går fra mer småskala teknologiske utfordringer til mer storskala modeller og utfordringer når det gjelder modellering. Bare for å ha sagt det, som hydrologer sitter vi ikke bare kjøre modeller, vi er også mye ute i felt, og vi måler disse ulike elementene av det hydrologiske kretsløp. Uten nye data, ingen ny kunnskap. Det er viktig å være ute og måle oss i det. Så til tema nummer to, som det hydrologiske kretsløpet. Vi har vært inne på det allerede, men når vi skal prøve å forstå det, så er det liksom disse ulike elementene i det kretsløpet. Det er nedbør, regn og snø. Snøen er viktig. Fordampning er viktig. Det er i Norge vet vi litt for lite, etter min mening, om fordampningen, tilbakekoblingen. Og så er det dette med magasiner, og det at vannet oppholder seg på landjorda i kortere og lengre tid. Alt renner ikke ut i elva med en gang. Vi har snø, vi har is, og vi har innsjø, og vi har mark og grunnvann. Alt er med hvis du får en styrtregn, så er alle disse magasinene med på å liksom dempe vannets vei ned i vassdraget. Så er det variasjon i tid og rom. Det
ekstremer og ulik skala, og så det dette med tilbakekoblinger som jeg kommer tilbake til. Dette med som nedbørfeltet, vassdraget som enhet, var helt klart det tydelige i starten på hydrologi, og vi så også your water course, altså nedbørfeltet, man ser på vannbalansen i et nedbørfelt. Og da er jo fokus mye at alt nedbørn som faller et eller annet sted her, må gjennom det punktet, og da kan man kontrollere vannbalansen. Det som går inn minus det som går ut, må renne ut der, hvis vi ser over lang nok tid. Så catchment hydrology er sentralt i hydrologien og vært det gjennom alle år. Da ser jeg en skråning der, og det måles litt ekstra. Det er et delfelt, en sideelv, hvor også du kan studere mer detaljprosesser. Og det er et eget fagområde i hydrologi som heter hill slope hydrology, altså hva foregår i en skråning. Dette er aktualisert når det gjelder flom og skred. Hvilke fysiske prosesser får en skråning til å rase ut. I dag så skjer nesten all, det er ikke varsling, men man gir risiko for skred via statistiske metoder. Men det er helt klart at vi trenger å forstå mye mer de prosessene som faktisk genererer et skred. Da må vi ut og måle i skråningene. Ja, en skråning kan modelleres veldig komplekst. Det er mange prosesser der, og dette avhenger veldig mye av hva formålet med det studiet du har og den modellen du kjører. Dette med, og det ble også nevnt i Terje Tvedts foredrag, at det regnet hele tiden i England, og derfor var det vann hele tiden i elva. Jeg vil jo gjerne ha inn hydrologien og landjorda der, for det kan renne hele tiden i elva, selv om det ikke regner hele tiden. Det er igjen helt avhengig av disse magasinene. Så klima varierer, men hydrologien kommer jo som en modifiserende faktor basert ut fra hva som går inn av klimatisk input, av spesielt kraftig nedbør. Så bare for å se disse to, dette simuleringer eller måling av vannføring i to sideelver som ligger helt nær hverandre, begge har samme klima eller vær input, men de har veldig forskjellig respons på nedbør. Og det skyldes at det ene feltet har store grunnvannsmagasin og akvifærer, og det andre har ikke. De er utsatt for samme klima. Så der er et utsang som sier hydrology matters, og det skal liksom denne grafen her illustrere. Når man snakker om vannføring. Så dette med sesongavhengighet er jo også da med snøen holder jo på nedbøren inntil den smelter, og da får vi da typisk et flomregime som i Norge når snøen smelter på våren. Jeg skal ikke snakke om sedimenttransport eller forurensmodellering, men i hydrologien så er jo det også sentralt. Man kan ha fokus på hvor mye sediment det kommer i elva. Man ofte jobber med distribuerte modeller. Og når det gjelder forurensning, så må man jo da vite hvor kilden til forurensning ligger, deponier, og modellere transport både lateralt og vertikalt. Dette med skala, igjen dette med teknologi, anvendelse, det har liksom hatt fokus på mer lokalt samfunn og utvikling der. Nå er det blitt mer globale problemstillinger, for eksempel klimaendringer og andre miljøutfordringer. Har eksempel, altså vi går fra å modellere nedbørfeltet til å modellere kanskje Europa, kanskje hele verden. Og da kan vi også studere fenomener som er i natur, storskala fenomener. Det nytter ikke å studere tørke på, kan studere det på lokalskala, men det er jo så storskala fenomen. Og da mister man jo mye informasjon hvis man bare ser på sitt lille punkt. Så dette er historiske tørke i Europa fra ca. 1950 og frem til i dag, som ser liksom hvordan de har den 2003, husker det kanskje var en stor tørke og hetebølge i Europa. Og en sånn ting her er jo at ingen av disse tørkene i utbredelse ligner på hverandre. De kommer ikke på samme sted hver gang. Og en del av forskningen jobber med å forstå, kanskje kunne varsle bedre hvor disse tørkene opptrer av sånne storskala fenomener. Det vil ha mye å si for å være bedre forberedt. Så dette har medført en fornyelse av faget.
det er økt aktualitet. Vi har behov for annen form for kunnskap, og vi har behov for å samarbeide enda mer tverrfaglig, men da er kanskje også på mer, kan jeg si, likeverdige prinsipper hvor hydrologien går inn i mer balansert. Dette med lokal til global skala handler også da om menneskelig inngrep. Jeg nevnte klimaendringer, men det er også store avskoging. Alle kjenner Amazonas. Man hogger ikke noen få trær, men man hogger kvadratkilometer og mer enn det. Og dette påvirker jo sirkulasjon, altså nedbørsdannelser, men det påvirker jo også hydrologien. Og samspillet med hydrologi og klima er veldig viktig når det gjelder sånne storskala prosesser. Kunstig vanning også, man medfører bakken blir mer fuktig, du får tilbake koblinger, og igjen påvirker dette både vær og hydrologi. Siste tema, som vi gjerne da bruker litt tid på, er dette med klimatiske forhold, dette med klimaendringer. Da er hydrologi viktig på to nivåer. Det ene er som en del av klimasystemet, fordi hydrologien er med på å bestemme tilstanden på bakken, om det er fuktig eller tørt, om det er snø, om det er vegetasjon, alt avhengig av, alt trenger vann, så alt avhengig av hva slags tilstand bakken er i. Og da får du tilbake koblingen til atmosfæren, hvor det er vann, av masse og energi. Og så er det den mer tradisjonelle, hva skjer med hydrologien når klima endrer seg. Punkt to, og det var det jeg nevnte tidligere, da refererer vi også til hydrologien som en impact. Det gjør også IPCC i sine rapporter. Det er bind to, Impacts of Climate Change, hvor du finner i hovedsak hydrologi. Mens jeg mener at vi skal også være i del 1, in the physical basis, fordi hydrologien er med på å sette tilstanden på landoverflaten. Så vi tar det siste først, vi tar på hvordan klimaendringer har påvirket hydrologi, og så tar jeg til slutt dette med tilbakekoblinger. Så jeg tenkte bare vise deg så mye resultater, men gjerne bare vise et studie som jeg var med på, som viser hvordan avrenning, nå snakker jeg hvor mye som renner i en elv per år, så midlere årlig vannføring. For mange her er det ca. 300 små felt som vi har samlet inn for hele Europa. Så ser vi på om det blir mer eller mindre vann over en periode fra 1963 til 2000. Og så har vi kartlagt de som blir tørrere i rødt, og de som blir våtere i blått. Og så ser man at man ser et mønster, og man ser jo også her er det ikke bare en gridcelle, her er det selve nedbørfeltet. Og vi har da begrenset oss til små nedbørfelt, for vi vil se det romlige mønstret. Jeg kunne godt valgt meg ut Rhinen, eller Donau, og da vil jo et veldig, veldig stort areal i Europa få samme farger, og jeg vil ikke få de småskala nyansene. Så vi ser tørt Frankrike, tørrere i Frankrike og Spania. Vi har fuktigere i England, stort sett i Norge. Og så har vi et stort Østeuropa og Sør-Østeuropa mangler av den grunn at ikke vi hadde mulighet til å få data derifra, som også er en utfordring. Vi gjorde da et modellsimuleringer. Vi kjørte dette var i et prosjekt som heter WATCH, som et EU-prosjekt, Water and Global Change, hvor vi samarbeider med alle de store internasjonale globale modellørene, så det var samme klimainput, modellene var satt opp så likt som mulig, og så så vi på ensemble av resultatet av modellkjøringene. Så da kan vi få oss større confidence, altså føle oss mer trygge på det resultatet som kommer ut. Så ni hydrologiske, eller det vi også kaller land surface modeller, gir oss da en simulert. Vi klarer å fylle ut de hvite områdene på kartene. Og da ser vi et veldig markert bilde. Sør-Østeuropa er blitt, for dette er ikke fremtiden, er blitt tørrere. Nord-Vesteuropa blir våtere når det gjelder årlig avrenning. Så er det jo interessant å sammenligne det som har skjedd med det som forventes å skje. Og da har jeg igjen til venstre det som har skjedd når det gjelder trender. Og til høyre har jeg en klimafremskrivning av hva som skal skje. Her er det blått igjen våtere og ulike nyanser rødt, tørrere. Og mer rødt, jo tørrere.
Og det som er interessant her er jo at vi ser at det som man forventer skal skje på lang er allerede i ferd med å skje. Vi ser at her, hvis du går helt fram til de siste 30 årene i dette århundret, så er den blir tørrere grenser, flytter seg litt lenger nord i Europa, men mønstret er det samme. Så det er ikke, klimaendring er ikke noe som kommer til å skje, det er her og nå. Så det som vi har sett nå er det som er en tradisjonell måte å bruke hydrologi. Vi har ulike utslippsscenarier, en global klimamodell, noen ganger bruker vi en regional klimamodell for å få det på en høyere romlig oppløsning. Vi kjører en hydrologisk modell, og vi får våre scenarier, fremskrivninger, om det er for flom eller en vannbalanselement. Det er da så eksempel på nå, da gikk vi rett fra GCM-en til den hydrologiske modellen, for vi kjørte med en romlig oppløsning på 50 ganger 50 kilometer. Hvis jeg skal studere, gir scenariet for en kommune i Norge som er mye, mye nær i skala, og da må vi via dette som heter downscaling på ulike metoder for det. Så da i dette rammeverket for å si noe om fremtiden, så er det dette som kalles land surface modeller, som er, du har klimamodellen her med de store sirkulasjonen, og så har du en landmodul under. Så er det jo interessant for oss hydrologer å se på i hvilken grad er den landmodulen lik den hydrologiske modellen, som er landmodulen. Og de er på mange måter de like, men på mange måter de forskjellige også. Der de møtes er jo i markvannsonen, og den bør jo være det samme markvannsinnholdet i de to modellkjøringene. Men det er det ikke. Og hvis jeg hadde tvunget modellene mine til å, min hydrologiske modell, til å ha markvannsinnholdet i klimamodellen, så hadde jeg fått veldig feil avrenning. Hadde jeg tvunget den hydrologiske landsurface-modellen til å ha markvannsinnholdet i den hydrologiske modellen, så hadde værvarsler og klimafremskrivningene blitt vesentlig annerledes. Så her er det spennende fagfelt hvor vi jobber forskningsmessig. Man snakker om å koble modeller. Spørsmålet er, det som skjer mest nå er at man på klimamodellsiden, på disse landmodellene, jobber veldig med å legge inn hydrologien. Så da må vi hydrologene, tenker jeg da, passe på å være på banen og bidra i det arbeidet. Så tar jeg en som er litt sånn motivasjon for det første punktet hvor hydrologien spiller en rolle, og det er på land-atmosfære tilbakekoblinger. Og her ser dere en global oversikt over 2016, hvor varmt det var da i forhold til en normal periode, og vi ser hvordan liksom anomalien er fordelt globalt. Det man ser, at det er en forsterket oppvarming på høye breddegrader. Man ser at det er også høyere oppvarming over land. Det er naturlig, for vann, havet kan ta opp så mye, mye varme, da som det er så dypt. Man ser det over land, men man ser det også mer tydelig om vinteren. Og det betyr at disse her må landjorda spille en rolle, og det spiller en også rolle via disse tilbakekoblingsmekanismene, og det er et veldig spennende fagfelt. Så hva slags sånne tilbakekoblingsmekanismer har vi? Vi har veldig opplagt den som er knyttet til snø, så jeg tar den først. Hvis det blir varmere, så får vi smelte mer snø, og det blir mer snøfrie områder, og de er mørkere, har en lavere albedo enn snøområdene, så det betyr når sola, energien som kommer inn, hvis det er snø, reflekteres 80-90%. Hvis det ikke er snø, så tas ja, mer enn 70-80% opp av energien. Så når all den energien tas opp, så varmes bakken opp, og så varmes lufta opp, og så blir det varmere, og så smelter snøen, og dette kalles en positiv tilbakekoblingsmekanisme. Så det er en av hovedgrunnen til en forsterking oppvarming på høye breddegrader og om vinteren. Så har vi andre tilbakekoblingsmekanismer. Vi har det som er skyldes markvann, og det er veldig viktig i Sentraleuropa, den hete bølgen i 2003. I området som ligger i grensen mellom det våte nord og det tørre sør, når en varme bølge kommer, så fordamper vannet der det er vann. Så blir jorda ganske tom for vann. Det er alltid litt igjen.
Fortsatt så stråler sola på, men det er ikke noe vann å fordampe. Så da brukes den energien, og det kreves, skal Anja snakke om senere, kreves mye energi for å fordampe vann. Da går den til å varme opp lufta. Så hetebølger kommer ofte i kjølvann etter hvert en varm periode, så får du en forsterket oppvarming. Disse bakke, disse forsterket oppvarming, som det er også noe man ser for seg, kommer til å være et stort globalt problem. Så der spiller jo hydrologien også en rolle. Vi har andre tilbakekoblinger fra vegetasjon. Man snakker mye om at grana binder karbon. Det er viktig, vi skal plante skog. Men grana er også veldig mørkere enn mye annen skog. Så den tar opp i seg mer av energien og kan sånn sett bidra til en forsterket oppvarming. Så når man skal snakke om å plante gran, plante skog for å gjøre noe for klima, så må man gjøre en energibalanseberegning for å se om det nettoeffekten blir at det blir avkjøling. Så er permafrost, det skal jeg ikke komme inn på, men om, når permafrosten tiner, og om den tiner i under vann, eller der er oksygen tilgjengelig, betyr om det dannes CO2 eller metan. Er det fuktige forhold, så dannes metan, som en mye mer potent klimagass enn CO2. Så her spiller også hydrologien inn. Dette med snøbær, som gir dere et eksempel fra Norge, fra et nylig publisert arbeid, hvor vi ser på endring i snødekket fra 1961 til 1990, som er en av disse referanseperiodene i klima, mot 1981 til 2010. Så dette, hvor mye mindre snø det er blitt over året, fordelt på ulike måneder, i kvadratkilometer snødekker. Så det er liksom opp nærmere 30 000 kvadratkilometer mindre snø i april-mai. Men det som er interessant her er sesongvariasjonen. Man ser det er litt økning på høsten når snøen legger seg, og så er det en markert økning på våren i april-mai. Og det tenker man skyldes en sånn tilbakekoblingsmekanisme. Man kan også se på hvor når temperaturen stiger mest. Her er det, når det er mørkerødt, så er det signifikant endring. Det er tydelig i april, store deler av Sør-Norge, og lenger nord i mai, for det tar litt lengre tid. Da skyndte jeg meg videre. Jeg vil bare nevne, det er gjort veldig lite forskning på sånn land-atmosfære-interaksjon i Norge. Vi har nå et tverrfaglig initiativ ved Universitetet i Oslo, og vi også samarbeider med Meteorologisk institutt, NVE, andre universitet i Norge, hvor vi har blant annet Finse som en målestasjon, en intensivt sted hvor vi måler disse fluksene av vann og energi. Og per i dag er den eneste målestasjonen i Norge som måler transport av energi og vann til atmosfæren. Kjempespennende prosjekt. Så bare stille noen spørsmål. Denne sliden har jeg fått av min kollega John Bukart. Vi skal ikke svare på dem, men bare som å ta med oss hjem. Hvordan er det i et endret klima? Vi har mye snø her. Hvordan er det med vannkraftproduksjonen vår? Infrastruktur, er den i et endret klima? Er den sikker i morgen? Hvordan er snøsmelting når den kommer tidligere? Hvordan vil den påvirke jordbruket? Hvordan vil vegetasjonen respondere på endret klima? Og akkurat overgangen regn-snø, hva slags konsekvenser for det, og hvordan påvirkes det regionale klimaet av dette. Så, nest siste slide. Jeg synes det bare var interessant å gå til EGU og se på hva er fagets, hvordan står vi i dag internasjonalt. Av alle disse programgrupperne, så er hydrologi per i dag størst. Og EGU er den største samlingen av geofag i Norge som møtes hvert år i Wien. Så det er sterkt internasjonalt. Jeg personlig synes Norge ikke har helt hengt etter den utviklingen. Vi er ikke så mange flere enn vi var på 80-tallet. Og jeg skulle veldig gjerne ønske at faget kunne få litt fornyelse også i her. Oppsummering av muligheter. Det er helt klart hydrologisk kunnskap står sentralt i mange av dagens samfunnsutfordringer. Systemet endrer seg, vi må ha bedre prosessforståelser. Vi trenger tverrfaglighet, vi må observere på nye måter, og jeg tenker at vi må ha også sterkere og mindre fragmenterte fagmiljø i Norge for å møte utfordringen. Takk for meg.